Det var gesten og fotla før du kom til mamma og lager for dette er Brian. Her det Andy Olsen, men vi synner av. Dette satt ned i Østord Dalbo, så færre en link av bøtsendende. Finner ned et særrikt, men atter vi synner av. Og i stegen henter hettar og hynner i holvene. Andy Olsen og Tampa bregjes om bøtten, så Jan Paul Enniger og Tampa, og framhøyen vil du feltor. Rune Gorbo helter at det skal være frysbarsk, og gula korset vil du gyve til Paul Enniger. Frysbarsken nå teker Milan PC kjær av, og setter bøtten på en løsning etter til 8-0. Etter hetta vil du våa med en velja få Siren hjemme i hus. Hotna, Tor Ingar Axelsen, Gunnar Haraldsen, men nå på. Lundsjø Vesterøyne Ahtor, Ricardo da Silva sender Jens Erik Rasmussen av sted. Han slipper for å bo i Andres Gango i UF-malen, og får ekton støvna til 2-0. Og Assar Bjerst ut av fjerde virer til Holleks. Men fullfringer vil du til Ørvose. Frøysbersk, Øster Dalbo i Klarer, og først spenning Ahtor i Distin, 2-8. Og jeg flyttet hardstrøst av Nordsjø Vestermål i etterhetta. Nekst skott kom mot Malen, men inn ville bølten ikke. Øysene kom bølten ned til tverferier, men uten nødslitt. Det var ikke før en unge Daniela Lertsene tok sæsjen i egne hender av strøye løneise. Han kommer fra vi øynene og tvøy med månen og smekker til. Jamløyger 2-2. Et godt bo på beste mål i disse vikene. Siste år i dysten 8 våmen. Tampa, men for ikke rettelig skåta. Jaunløyger og hver av linjen av en tredje sør plås i beste døltene til neste kappinger. Klaksingar legger størst trusk av 8 trusk først og løtenan. Stefan Kalsø sender bøltene i fire, enda fiske heina lætsjene, enda na fyrin i brotstøyen, og her er Jalgrum Elter, han skjuter og svør 1-0. Skottet snøyde malvariant av bøltren til Grøy Johan Dahl Høygaard. Etter løslen av Jakoi er bjott trus betre viator, og kommer fram til nekra gauar møllagar. En dende skallar med bøltren ved bjergav av strykene. Så spiller André Olsen Jönlaf Högård Frujan med landslidsmålverjen Jakob Mikkelsen er rettet stenån. Og så det Kajta som er lukket ved et jauna, men Jan Andreasen fra Bølten Borstor i søgneste løttet. Trustet kjøp i 8 trus heldte frem, og Johan Davor Högård fra nok og enten beste møløkene til Heimalinnom, men nevløkjen er ikke til steier. Men til nokså kjøtt er trustet kjøp i 8 trus hæsar rev, og KOI sender 1-18-4 tofta menn. Hjalgrum Eltøver sender av sted, og lykker vi et øtje om løslenen. Bjotte Trush måtte i øsne være nekra legalegere fra Jotan, og tever også Iva Averska Tøyr. Resten av Disnon er rymlige jaunor, og KOI øye fregjeste røntene ut 17. holdage. Lia Tofton fer ønske gjørst ved løslenen til KOI, som vinner Disnon 1-0. Vi sikrer noen heva klaksingar enn vevne noen av reverende i beste døltene, og fire bils har Bjotte Trush mist enn av plasse, lykker nå til at vinner bronsene. Jeg bestremmer for en bedre byrjan og letter fra første minutter trusht opp i 6-3-malet. Her, 20 minutter inn i 4-holdet er heimali om å letter seg 8. Men Johan Ellingsgaard uke 6-3-veierne færsparska bøtten borster. Etter første 20 minutter kommer på 6-3 inn i spillet og letter bedre frem ved å bestremme malen. Etter 4-20 minutter hender dette. Johan Ellingsgaard spiller bøtten atter til Christian Morrison som siden legger bøtten i nettet. 1-0 til på 6-3. Hanna menn viser godt spill, holder ikke ut, men flere mål kommer ikke. Settene holder jeg å bryr som fyrir enda. B6-tilleggerne er vel vi og har noe god all opp. Men hendt en gang den venter kjøtt. 15 minutter inn i settene holder jeg ved Arnbjørn Hansen felt i 16 meter og brått spørsmål blir dømt til Ebestrem. Alex Osedo Santos skydde bøttene nete og Janne for hjemmelige. 1-1. Best 5 minutter settene er vant til å fjerde atter.
Bård Olsen legger bøtten inn 4, og Hadja Levi Hansen. Så fra Brian Olsen lagt Ebbestreme 8, 2-1. Etter dette vil spille til Ebbestreme bare bedre. Per Wysak vil det just her som strøyes om andre plasset. Per spiller vel, og da synes hun B6-tilleliet ikke er mer i djevan. Her, best 5 minutter for leiklok, for så en angel fædre bøltenen. Skjøter og legger så hjemme livet 8, 3-1. Fem minutter skjøttene vil bøltenen sende frem til Arnbjørn Hansen. Han slipper frem i veien i kjøp 6-tilleliet, og skårer så 4 og sender så maler kjøp streme. Ebbestreme vinner så statisten 4-1. Men heimali i færet skott fyrir Bekvin da Johan Trostausen langt vi tølt av nottet vir vustra bøtle fyrir hevnesøke. Landstidslagaren vir feldre av Hans-Jørgen Djurus, tvoi sporer etter vikingalagarnen og djever hon et skump i ryggen. Domaren Ransen Djurus avgjørter og reia kort gjerra loftet. Enn så vi skal spela resten av dystenon, fyrst minutter, vi enn mannen færg av bøtlenon. Gjestner fink og ivetag etter utvisningina, og særlig i samband vid Deibald Støver var band i affær. Sonja Olsson tikk fryspark, og inn i Brostein og færan fryr Andreas Lav Olsson, ikkje stort balten å møte Malnån. Enn av Deibald Støva, Sonja tikk hotna. Vi fremst og stånk færs låtan på seg i skalla, men Meinard Johansson og Jens Ui Malnån Støvbjergar. Så fyrir jeg lager loger vakna tar gulo. Her blir Kristian Høgne Jakobsen sentra sted. Hes fyr for skåte fra framarjennom, vi så inn i av. Så 8 minutter etter av fyrirhållage. Det ser ut til at Vujinkavarien hever tamarhalta støvne, Atle Gregersen legger Atle Gesaturi, Kristian Høgne leibra og Malvarien Gjersmetar enn sender balken bant for fødnar Kristian Høgne, 8-0. Taliosa Blau få av sannast av mølagene i fyrirhållage, men skallaren fra Finne Justinesen vil bjerga vare kjølvare malsrigene. Vujinkar hei i balten i nednån til jo 17-hållage, men dømaren kolde med malet i Hans-Jørgen Djurus i Rengstadter. 20 minutter spalter av 17-hållage og 18 mal vid løtjen. Kristian Høgne reker fra Eknar i halvå. Vujinkar-Varian bakkar. Kommer fram mot Brostein og teker under trekk. 2-0, et fralikt mal. Martin Olsen kom av vettelen i 17-hållage og han ned via min kommunen, men atter viser Meinhardt størspill. 20 minutter 4-2 minkar fellagsdi om munen. Andreas legger inn 4 og inn i Brostegner Atle Gregersen kom fram vi. 2-1 og atter spenninger i dystnån. Og Bujinger er ned via Jauna, sønnes til Lødna. Først er det Sonja Olsen. Og så gjerne Sølve Vatnamar. Men Bau Frenar Bjarga Meinhardt Johansen. NSU vinner 2-1 og legger seg opp på Suin av Rutsinje. Bei linje av 8-30-sti av avvika vist 4 og 5. plasset. Håast Ape rundt av trøst og hape fra tisdagperian, så var han ikke nøyvig om hva var bedre enn Leo i fyrre holdet ikke gunda delen. Etter gåen korsterer, kommer hape eisene fullt oppe på året 8. Ape malvergen vil det være vi at han har fram frysbarsk i modionen, men malet ikke fra Benjaminsen vil vi kjent. Hape kom til vi en sikre av Ape så godt som trøtja seg FM-heite. Og til jeg kom til her, lykka mykje hvordan hinner utslutningen Leo seg. Og det sast ikke at heien hever borte fra fotballet i nærm halvt år. Hape seta ødlom i fyrreholdetje og vært han nærmest spil oppå ett mål. Her skulle det være 2-0. Mævren oppjerker av strykene fyrre Ape Jon Hansen. Ein frustrerer vår alla mørkere, man har sagt akkurat jeg finner ikke pisse i kåk til Lars Müller. Og i settene holdet ikke var spelet mer jant bort. Men med en ødelig hapeskullen om byrja og så smått av fyrirreika seg til kottvarslene, gjør yngste mæren av ødelen om barst. Ape fær frysbarsk i gåvare støve, og til teker Alex Mellomgård ser av. 1-1. Milan Kulish røyner at endertekka kjinsre til Alexe, tå er sitte langt ute, men Hegen Stenberg stender av ratta sted. Det er lykka vi at Apis gjelder 8-3 stiene vi ser ut av Archer, tar i balteren støkker av Larry og Tronter skikker sine, men bare fram vi. Det er tog Hapi og kommer nærmest enn å skyersmale. Etter hotna spark blir det skåttet fra Potmore Johansen, Bjarka og Strykone. Øylene fra brandlurenen runka om Atlan Gundadel sørste løtene. Men en mot en firebilsbøye til sunnedeien, tar i HP vant at det vinner sin første FM-heit siden 2006.